reise med Nicolina. Her er sjåføren vår til Lillestrøm. Og nå er det utporten, og Tonje blir med til Lillestrøm. Så da er det hjem til Akkelstranda. Og dette her er da den kjekke sjåføren. Å, hvor heldig vi er. Ja, ja. Dude. Ja, så nå er vi på Otta. Du nærmer med oss. Nå, Nicolina. Vi er snart hjemme. Tenk på det. Pina, nå har hun faktisk røst seg opp. Jeg ser så vil vi se henne bak. Se, så tror hun kjenner seg igjen. Hei, Nicolina! Hei! Nå begynner hun å prate. Nå kjenner hun seg igjen. Nå kjenner hun seg igjen, snuppa. Hei! Hei! Hva er det der? Hei, Petter! Så kjekt at du var her! Hei, Cornelius! Ja! Hei, Bamsebrita! Og hva er du der? Du, nå er du hjemme. Og det vet jeg du forstod. Du er hjemme. Å, hvor lyst du, Nicoline, er ut nå. Å, Nicoline, hun vil ut. Nicoline vil ut. Godt å komme hjem, Matt. Ja. Var du så glad når du så hjem ut i det glaset? Lurer du på hva vennene dine er? Det er kanskje ut på marka der, da. Hestene er meg. Han er her, og han Tore Torell. Han er her. Tore Torell. Godt å komme hjem, Matt. Ja, det tenker jeg. Endelig. Ja. Alt det kjente. Skal du få deg litt medisin, så skal du få sove. Ja. Ja. Det blir bra.